Ja, president, jeg har ikke tenkt å ta i bruk de store ordene, heller ikke har jeg tenkt å ta i bruk alle disse flotte metaforene som min kollega fra Arbeiderpartiet gjerne nytter, men derimot stille et lavmælt spørsmål. President, Høyre mener at godtgjørelse til leiende tilsatte i selskap med statlig eierdel skal være konkurransedyktig, men ikke lønnslidende. Vi mener også at omsynet til moderasjon blir ivaretatt i meldingen. Innstramming av statens retningslinjer for leierlønn i selskap med statlig eierdel utover dette kan i noen tilfeller stå i strid med andre forventninger fra staten. Det kan resultere i økende usikkerhet og redusert handlingsrom for styrene, rolleblanding fra staten, svekke evna til å rekruttere kompetent arbeidskraft og skape ulike konkurransevilkår for statlig eide og private selskap. Sett i lys av dette er Høyre bekymret over forslag om at høyere lønnsvekst for leierne tilsette, enten prosentvis eller kronemessig, må grunngives særskilt. Det kan resultere i at leierlønninger i noen av disse selskapene kan bli mindre konkurransedyktig sammenlignet med private eide selskap. Ser AP at dette i noen tilfeller kan være uheldig? Kjølman. President, det er en ærlig sak at både at Høyre overlatt de store ordene til Arbeiderpartiet, som det er sagt av representanten, men også at det er forskjeller i hvor sterke tiltak vi setter i gang for å hindre forskjeller i Norge, og at lederne i de største selskapene har en lønnsutvikling som ingen andre i samfunnet kan ha. Og ja, det dras til i denne eierskapsmeldingen. Det mener Arbeiderpartiet er nødvendig. Jeg tror selskapene både ut fra omdømmerisiko og for resultatene av økende forskjeller i samfunnet har interesse av å ha en vise moderasjon i sin lønnsutvikling for topplederne. Og det er viktig og riktig at staten setter inn tydelige forventninger om at så skal skje.